Atika Hegic er stolt og glad for å representere Haugesund i Miss Norway. Det er det imidlertid ikke alle som er. Jeg har fått en del hatkritikk fra sosiale medier, fra folk som sier jeg ikke er norsk nok, at jeg ikke burde være med i Miss Norway. Så jeg har litt, men jeg synes det er veldig interessant da, veldig lærerik å lese om andre sine kommentarer og meninger, folk som ikke kjenner meg da. Og du er født i Haugesund? Ja, jeg er født og oppvokst i Haugesund. Og gått på norsk skole og alt, norske venner, alt. Hva gjør det med deg å høre at du ikke er norsk nok? Jeg blir litt sur, litt irritert, men jeg tenker bare, det er, for det meste folk som skriver, det er jo bare folk som ikke, kanskje er litt gamle og føler egentlig kanskje de er redde for å nei, nå kommer en jente, hun har bosnisk bakgrunn, å nei, hun er ikke norsk nok, fordi norsk nok er egentlig bare en, du må være født i Norge, du må være norsk, du må ha norske foreldre. Så jeg ble jo litt irritert først når jeg leste de, men så tenkte jeg, jeg vet, jeg er norsk, jeg er bosnisk, jeg er mix, og jeg er stolt over det. Og jeg har jo venninner som er norsk som støtter meg, jeg har venner som er bosniske som støtter meg. Atika er kommet til semifinalen. Veien videre er staket ut, uansett utfallet av missekonkurransen. Nå studerer jeg motedesign i Oslo, og så har jeg tenkt å ta min bachelorgrad enten i England eller Paris. For jeg har jo lyst til å være motedesign og ha mitt eget klesmerke, min egen klesbutikk, så det er jo drømmen. Hva skal du gjøre nå for å lykkes og nå til toppen for det og det du vil? Ja. Da blir det catwalk-kurs, da blir det øving å gå på med høye hæler. Men jeg har jo gått i høye hæler hele livet mitt, da. Så for meg så gleder jeg meg veldig til det. Og så blir det at du skal lage en prestasjonsvideo og litt sånn bilder og levering, og bare fortsette å blogge. Og ja. Helt siden jeg var små, så har jeg alltid elsket å pose for en bilde og gå med sånne små hæler, rosa kjoler, litt sminke, alltid elsker å bli klar. Så det liksom, jeg har alltid vært litt jente-jente siden jeg var små.